kjøringa er det. Nå er snillene. Du gikk på statlig auto. Hei, Maria! Hvor er det? Det ligger i siden, det er fra siste han stod der. Dere må se dere før nå. Det er Lemballen med Lebrand Nelvån, og så er det Nils Kleven, og så er det Erlend Gjesdal og Skarle Moen i Finnvik, som står, og femsekvinneren er oppe, og lyset går der, og det er...